Spørsmålet i denne saken er om noen på vegne av Oslo katolske bispedømme har svindlet staten ved å oppgi for mange medlemmer når man har søkt om offentlig tilskudd for årene 2010-2014. Der er en personlig tiltalt i saken. Det er bispedømmets tidligere økonom. Også er bispedømmet i egenskap av å være arbeidsgiver tiltalt for det vil si de har fått et forelegg på bot og det som kalles foretaksstraff under den angivelige forutsetning fra påtalemyndighetens side at noen som har handlet på vegne av OKB har utført denne svindelen. Her står selvfølgelig økonomens forhold ganske sentralt. Dette forelegget som OKB fikk for ca. et år siden, og en bot på 1 000 000 kroner, er ment som et tilbud fra påtalemyndigheten til å avgjøre saken uten rettergang. Men OKB er ikke enige om at noen har påtatt seg noe straffbart, og har derfor nektet å vedta forelegget. Derfor kommer saken opp nå i hele kommende uke, både mot den tidligere økonomen og mot OKB. Så blir da spørsmålet å skille sol og vind fra rettens side. Det som er oppfatningen fra OKB og økonomens side, er at man ikke har krevd mer i stønad enn det som reflekterer det reelle antallet medlemmer innen Oslo katolske bispedømme. Faktisk så mener vi at det innenfor bispedømmets menigheter har vært langt flere katolikker enn det som er lagt til grunn i disse søknadene. Slik at vi gjør gjeldende når saken kommer opp at det offentlige ikke har lidd noe tap eller blitt utsatt for noe fare for tap, og at ingen på vegne av OKB har forsøkt å svindle det offentlige. Påtalemyndigheten er en annen oppfatning, og vi skal da ha denne saken over 5 dager. Det skal avhøres en rekke vitner, gjennomgås store dokumenter, og så gjenstår selvfølgelig da ennå hva utfallet blir av denne saken. Saken har jo vært en betydelig belastning for alle involverte, og i særdeleshet selvfølgelig for den tidligere økonomen, men også for mange ansatte og tillitsmenn og medlemmer av Oslo katolske bispedømme. Vi håper at vi snart ser en ende på denne triste saken. Det vil vi først få nærmere underretning fra dommeren etter at prosedyrene, altså de avsluttende foredrag fra aktor og forsvarerne, er gjennomført. Så det vil vi først få en indikasjon på helt på slutten av saken.